form design. Da skal vi ha fra til. Vi kan jo selvfølgelig ha en tid da. Okay, denne skal hete fra tekst fra, og den skal hete tekst til. Og den skal bare hete tekst. Og formatet på tid. Og de her er tekst. En knapp. Yes. Nå har vi laget garnityren. Nå må vi begynne å tenke. Det er mange måter å komme fra Molde til København. Du kan reise via Bergen. Du kan reise via Oslo. Du kan reise direkte, du kan reise via Tromsø, du kan reise via Kirkenes, New York, Los Angeles, Rio de Janeiro. Vi ser fort at det kan bli veldig mange muligheter her. Og du kan selvfølgelig reise Molde, Bergen, Bergen, Ålesund, Ålesund, Trondheim, Trondheim, København. Eksempel. Så vi må ha en måte å avskjære løsninger på. Og det er flere måter å gjøre det på. Det ene er å først forsøke å finne en optimal løsning. Og så når du har funnet en optimal løsning, så hiver du vekk alle løsninger som er langt unna den. Og dette er ikke et teoretisk problem. Hvis du gikk inn på noe som heter reiseplanlegger.no, gikk inn sist, og skrev Molde Åndalsnes, så fikk vi si at du kunne ta buss, eller du kunne ta fly. Og med fly så tar du altså fly til Gardermoen, og så tar du tog fra Gardermoen til Åndalsnes. Men siden bussen tar 2 timer, og flyet tar 14 timer, så var det tåpelig å foreslå flyet, sant? Så det vi kan gjøre, vi kan finne en god løsning, og så kan vi si vi tar bare med løsninger som ligner på den. Det vil si, de må være det kan jo tenkes at du skal vise andre løsninger, for det er flere faktorer. Det ene er tid. Hvordan kommer du fortest til København? Og det selvfølgelig andre er pris. Men det er en grense. Det er en måte å gjøre på. En annen måte som vi kanskje kan gjøre på her, det er å se på mellomlandinger. Først forsøker vi å finne de flyrutene som er direkte. Dernest forsøker vi de der du klarer det med én mellomlanding. Hvis vi finner løsninger der, så dropper vi alle som har 2 mellomlandinger. Selv om de er billigere. Det kan være en forenkling. Men ideelt sett så bør vi sette på pris eller tid. Så du vet at folk vil komme fort frem. Og selvfølgelig så er det at flyet går på forskjellige tider utover dagen. Men det takler vi med den tidfaktoren som er oppgitt. Vi viser bare fly. Ok, så er spørsmålet, her skal vi hele tiden jobbe med disse flyrutene. Og derfor så velger jeg å legge de inn i en tabell i Hurtiglaget. Kunne selvfølgelig jobbe mot databasen og fil, og det er mulig SAS gjør det, så har så mange flyruter. På den andre siden er det begrenset antall flyruter.
Det er ikke ubegrenset, og får du det inn i hurtiglageret, så vil alt gå mye kjappere. Så det første vi gjør, uten å tenke så veldig mye på løsninger, det er å få det inn til flyruten i hurtiglageret. Ok, da lager jeg noen en type her. Og den skal ha fra og så vil den selvfølgelig ha et flight-nummer og sånne ting, men det gidder ikke vi bry oss om. Avgangstid vi kan jo se det som smør for fleks har det som date, men ikke alle fly som går alle dager. Vi regner med at vi lager en tabell. Altså, hvis det går et fly mandager fra Oslo, fra Molde til Oslo, så legger vi det inn for alle mandager i rutetabellen. Hvorfor det? Jo, for det hender at den ene mandagen er julaften, og da går ikke flyet, og da legger ikke vi den inn for julaften. Så det at et fly går mandager betyr jo ikke at det går alle mandager. Det vil bety at det stort sett går mandager. Derfor legger vi det inn. Slik at hver enkel flight er en enhet i vårt system, en flyrute. Så den, det flyet som gikk i dag tidlig til Oslo, er en flyrute, det som går i morgen til Oslo, en annen flyrute. Men selvfølgelig går ikke det lørdag morgen, og kanskje ikke søndag morgen heller. Så da har vi løst det problemet med at flyet ikke går alle dager. Vi bare genererer, hvis jeg sier dette flyet går alle hverdager, så genererer vi flyruten på alle hverdager så lenge tabellen virker. Så vi har date på det der. Og så var det pris. Vi kan jo bruke currency der. Skal vi legge egget i? Og som vi har gjort 1000 ganger før, så vet vi at vi må ha et antall. Yes. Da kan jeg lage den her. Den skal lese inn flyruta. Og den har vi gjort, 1000 ganger før, det er vi gode til. Vi tar en sånn string SQL, S-string, vi dimmer et standardset, S-recordset. String SQL er lik select rubbel og bit from sånn, altså får dere det her på eksamen og finner ut at dere må lese inn noe, så har dere ferdige rutiner med dere på eksamen, så det er bare til å skrive av. Men, et lite tips. Du kan få liten tid på eksamen. Så hvis jeg skulle løse det her på eksamen med dere, så ville jeg skrive private sub lese inn flyruter, og så ville jeg sagt, lese inn flyrutene og legge de i egget i flyruter med tekst. End sub. Jeg ville ikke fylt ut den i detalj. Hvorfor ikke det? Jo, fordi hvis dere får liten tid og får til det vanskelige her nede, så trekker ikke jeg for dere ikke har skrevet det der. Hvis dere ikke får til det her nede, så kan det være lurt å fylle ut den, så dere i hvert fall har gjort noe. Sånn. Men ikke fylle den ut i første omgang. Men vi tar det nå, fordi at vi skriver såpass fort. Du file not end of file. Nå har jeg fått en ny flyrute.
Ja. Dette var fra i filen. Skal vi gjøre det her en haug med ganger nedover. Det her er jo egentlig... Jeg har blitt blankt der, X. Ser dere hva jeg legger veldig mye vekt på, eller riktig layout? Det er viktig. Skal du programmere, så må du holde orden på layouten. Da er det vel bare prisen igjen. Og må jeg huske Move Next. Yes. Og da kan vi skrive her nede det første vi gjør. Call les in flyruta. Ok, enda mer sånn standardprogrammering. Nå har vi fått alt inn i hurtiglageret. Og det jeg skal gjøre først, er å lage en veldig banal løsning. Og det er å finne direkte ruta. Sant? Men så er spørsmålet, hvordan skal vi lage løsningene? Jeg kan jo skrive de ut etter hvert jeg finner de. Men det kunne være greit å ha lagret de også da. Så jeg kunne lage en pen utskrift helt til slutt. Så jeg tenker jeg skal lage et lite array. Som heter løsning. Jeg har et problem. Jeg må se på tastaturet. Det skinner sånn i lyset at jeg ser ikke tastene. As integer. Ok, hva er en løsning? Jo, vi oppe i Molde, København. En løsning vil være en flyrute. Flyrute nummer 5, for eksempel. Hva sa nummer 5? Jo, det femte som er lagt inn i array her. SAS vil jo selvfølgelig ha et flight-nummer, sånn, men det er ikke vi. Så hvis det femte elementet i array-et er fra Molde til København med fornuftige avgangstider og priser, så det er en løsning. Så vi må kunne i løsning her lage flyruten. Jeg kunne si S-integer. Hvor mange løsninger kunne jeg da lage? Jo, bare én flyrute. Men det finnes jo andre løsninger, sant? Det er Molde, og så er vel København, det vil si det ligger nedi der. Det er en løsning, men en annen løsning som ser sånn ut. Og det kan være flyrute 5, og det kan være flyrute 1, og det kan være flyrute 3. Så vi må kunne lage flere nummer av løsninger. Derfor lager jeg en løsningstype her. Og hva skal den inneholde? Yes. Den skal inneholde et antall flyruter. Ja, det er lurt. For nå har jeg et array-ruta der, og der kan jeg legge inn
to elementer. Det første elementet kan ha verdi 1, det andre elementet kan ha verdi 3. Da vil antall her ha verdi 2. Det er 2 ruter i den løsningen. Og så kunne det kanskje være greit å legge inn prisen. Ok. Da har vi en måte å lage løsningen på. Og så skal vi lage en banal løsning. Fin rute fra tekst fra, det var oppgitt i grensesnittet, tekst til og teksttid. Yes. Og fin rute, den skal egentlig finne da direkte rute. Hvis dere skulle få en sånn oppgave som dette, som egentlig er litt vanskelig til eksamen, så vil det helt sikkert første spørsmålet er liste opp direkte ruter fra Molde til, altså fra til. Sikkert jeg vil bygge opp eksamensoppgaven, sikkert dere har muligheten til å ta karakter for karakter oppover. Ok. Private. If finn rute, den løsningen funnet. Altså, vi lager den om til en funksjon, og han skal returnere true dersom vi har funnet en løsning, og false ellers. Så vi fikser litt. Finn rute, vi får 3 parameter. Alle skal verdioverføres fra, og den er string, til byval, til string, og den skal returnere true hvis du har funnet en løsning false ellers. Da gjør vi veldig enkelt. For i lik 1, 2, antall ruter, den verdien var satt her, og siden alt er deklarert globalt, så er det tilgjengelig inni denne suben her. Og hva er betingelsen for at vi har funnet en løsning? Jo, det er if fra er lik, jeg kalte vel den flyruta, gjorde ikke det, flyruta, det er en betingelse. Vi skal fra Molde. And vi må komme til København. Og så en betingelse til. Den tiden som er oppgitt må være større enn avgangstiden. Sånn, for du spør, jeg skal fra Molde til København, men jeg kan ikke dra før klokken 12. Og da vil ikke du ha løsninger på det flyet som gikk i dag tidlig. Det er dumt. Tid skal større enn ankomsttid? Nei, avgangstid. Den ok, da må vi telle opp antall løsninger. Og så må vi ri det med det R-et der, så vi har plass til å legge inn den løsningen.
Ja, da har vi fått et array med et løsningselement. Og så må vi legge inn verdien. Og det var antall, ruter og pris. Og da tror jeg skal si vid. Jeg har ikke noe annet vid her, så da kan jeg bruke den. Litt slipper jeg skrive så masse verdier. Ok, vi må øke antallet med en. Eller, dette er jo første gang vi har funnet en løsning. Denne løsningen her, vi sier antall lik 1 vi. Hva hvis vi finner en til? Ja, i vårt tilfelle så setter vi antall lik 1, for det er bare en løsning her. Så den, egentlig så kan jeg si at dette array mitt, det er litt unødvendig nå i første omgang, vi bare skal finne direkte fly. For da vil det bare ligge en rute i hver løsning. Sånt. Og da kan jeg egentlig si at men jeg skriver det her likevel, fordi at vi skal ha det her til neste gang vi skal lage. Hvis vi skal ha flys ikke direkte. Ruta. Ok, hva er ruta for noe igjen? Jo, det var det array inne i løsninga. Der skulle jeg legge inn det nummeret der. Så det jeg har gjort nå, jeg har laget array løsninga. Laget et nytt element, og ruta har ett element, og det er lik 5 hvis det var riktig her. Veldig tungvint for direkte fly, for da kunne jeg like godt bare skrive rute lik 5, uten å ha noe array. Men jeg vet at i neste omgang skal jeg takle det problemet, og da vil det stå at ruta 1 er lik 1, ruta 2 er lik 3. Altså at vi skal først få målet til Oslo, så få Oslo til København. Så jeg har liksom forebygget litt begivenhetenes gang her. Og så må vi legge inn en verdi. Og hva er flyruten som finner løsning? Jo, det er den i-en der. Ja, og her har jeg funnet en løsning, så kan jeg si at finn rute er lik tru. Og så er pessimistisk utgangspunktet her, jeg sier at finn rute er lik false. Hva betyr det? Jo, før jeg starter så sier jeg at verdien av denne funksjonen har skrevet ned tru eller false. Jeg sier, jeg kommer ikke til å finne noen løsning. Finn rute false. Men så er jeg jo så redelig at jeg forsøker å finne en løsning da, og hvis jeg finner en løsning, så setter jeg finn rute til true. Så når vi går ut fra denne funksjonen, så er den enten true eller false. Og så må vi da, vi brukte en i inni her. Skal vi skrive ut løsningene? Ja. Vid. Og da har vi et antall ruter. Men her har vi bare en. Men da går vi for n lik
1 til antall, som alltid vil være 1 siden vi så på direktruta. Og så sier vi, ja, hvor skal vi printe? Vi kan lage en string. Eller resultat. Er lik resultat. Ja. Nei. Skal vi gjøre? Vi lager en tekstboks her og hiver ut løsningen. Vi. Billig og greit. Så tar vi den, og så lager vi en svær tekstboks her. Flytter. Tilgjengelige fly. Hva skal vi kalle den? Ja, resultat. Ja. Da kan vi programmere videre. Vi må sette resultat til blank først, for sikkerhets skyld. Da sier vi resultat er lik resultat fra i sted. Og ja. Vi kan jo bare skrive ruta n. Og var ikke det new line jeg sa en gang skulle brukes her for å få en ny linje? Da skriver jeg bare ut rutenummeret. Det er selvfølgelig ikke en god løsning. Vi kan skrive else. Resultat er lik. Altså, her kan vi selvfølgelig pynte på, her har vi et rutenummer. Og i stedet for å skrive svaret rutenummer 1, så kan vi skrive Molde klokken sånn og sånn, København klokken sånn og sånn. Vi kan kanskje gjøre det, for det ellers, det rutenummeret sier jo passasjeren absolutt ingenting. Så her må vi skrive ut ruta N. Nå kommer jeg til å... ta en ny linje her. Avgangstid. Det blir litt finere. Ruta N, det gir oss nummer på ruten, men vi kalte det her flyruta, vi selvfølgelig. Tenkte jeg klart, jeg skriver tre bokstaver uten å trykke noe feil. Jeg begynner å bli flink. Ok, flyruta av ruta N sin fra. Flyruta ruta N sin til. To åger her. Ha, nå virker det. Da kan vi debugge det her. Fibonacci, ja, det heter det selvfølgelig. Det var det manglet et punkt om.
Det har han helt rett i. Husk å spørre hvis noen ikke forstår. Nå må vi diskledere enda vi. Det er en new line da. Selvfølgelig. Yes, da blir det stor bokstav, og da kjente han den igjen. Ha, da virker det da. Da saver vi den. Og vi lærte å gjøre det her riktig rekkefølge, sånn at ikke vi blir noe tull. Skal vi se, flyruten vår er Oslo-København. Ja, Molde-København gikk til klokken 7 om morgenen. Ok, skal vi se om vi finner den da. Eller Molde-Oslo kan vi forsøke. Jo, fra... Ja. Kombobokser, sant? Kan forbedre litt her, altså. Jeg fikser det. For det der kan vi ha nytte med, så slipper vi å skrive feil. Hvor finner vi vår kombobokser? Det er noe helt fantastisk verktøy. Er det den, ikke det? Ja, bruker den her. Ja. Ja, finish. Og så skal vi lage til. Det var også en kombo der. Bortsett fra. Vi vil nok oppdage at det ikke går helt sånn som vi vil. Som problem vi har sett før. Molde. Vi måtte fikse det der. Yes. View. SQL view. Distinkt. Som det styr, distinkt. Jeg skal altså ikke ha mer enn en av hver. Så sånn denne query-bilderen hjalp meg langt på vei, men ikke helt ut. Se der, vet du, Molde, København, tid. 0600 for eksempel. Kanskje vi skal velge... Ja, jeg ser at vi har litt liten plass her. Jeg skal være med hele dagen. Og vi bør velge den 20. for det var da alle flyene våre gikk, var ikke det? Jo. Ok. Ikke gi hele datoen. Og ja, vent litt. Viktig. Ha. Ha. Jeg er smartere enn jeg trodde jeg. For jeg sa at her skulle ha tid. Og det er jo bare tiden vi er interessert i nå. Eller? Nei. Vi skal bare ha hele... Ikke bare tidspunkt på dagen, vi skal bare ha dato og tid vi. Vi skal selvfølgelig ha med hele datoen. Altså må jeg gå inn i format og så si ikke short time, men short date. Har vi mer tid der? Så ikke hvorfor kan vi bruke mer? Ja, vi regner med vi har mer tid der også. Har vi det? Jeg vil ha...
Det er ikke mye oppi det to felt. Vi kan se hva det blir. Ok. Nei, det går ikke bra. Vi må ha dato. Litt mindre felt. Og vi må ha tid. Vi er knøvlet der nå. Den skal hete tekstdato, og den skal format short date, og den skal hete teksttid, og den skal ha format short time. Og jeg må egentlig da, når jeg kommer inn i denne fine ruta, så må jeg dimme inn og så sier jeg dato en lik cdate. Jeg håper det her går. Så har jeg rotet det til. Ja, det kan jo egentlig gjøres før vi begynner å tulle med hva vi skal gjøre i programmet. Altså det gjør at jeg slår sammen dato og tid. Jeg vil gjerne ha hatt et format, men det så ikke ut som hvis vi basic hadde sånn format. Kan jo hende de har det hvis jeg bare gadd å lete litt. Vi kan ta en debug for sikkerhets skyld. Å ja, nå har vi jo endret de her. CMB fra. CMB til. Og det må vi selvfølgelig endre i programmet vårt også. Han har helt rett. Vi endrer variabelnavnet. Ja, så langt alt vel. Så det vi har gjort nå, vi har fikset garnityren. Tid 06, altså vi skal ha fly som går etter klokken 6. Kolon da. Ja, det gikk. Ok. Så han godtok et kolon her. Jeg får opp kalenderen selv om jeg skal opp i en tid. Det var ikke helt genialt av de som har laget Access da. Jeg burde fått opp en klokke, men skitt jeg. Fin ruta. Skal se om denne her går bra. Altså, 6.11.2013. Jeg burde opp i dagen i morgen da. 0600. Hjelp. Dato er 6.11.0600. Det slo sammen de to. Bortsett fra at dette vil selvfølgelig ikke virke. For det? Jo, for det at alle rutene våre får den 7.11. Håper jeg. Ok, vi har gjort en feil her. Ankomst. En T for mye, hva? Ankomst. Nei, det var ikke der. Det passer, det skal være en T der. Ankomst. Det er for lite der, da. Du heter bare ankomst. Og avgang.
Yes. Avgang. Ja. Det er flott, vet du, at du kan Ctrl-Shift F8. Ok. I Finn-rute, skal vi se hva som skjer her. Fra Molde til København, dato har vi nå fikset. 8 ruter. Fra Molde. Den første ruten går fra Molde. Den går til Oslo, men vi skal til København. Ikke den. Jeg tror den aller siste ruten, rute nummer 8, var til København. Ja, til København. Tid. Større enn det gikk avgangstid. Nei, det er omvendt. Avgangstiden skal være større enn det gikk tiden. Sant? Altså den tiden vi har oppgitt klokken 6, det er det tidligste vi kan ta et fly den dagen. Jeg kunne snudd på det der tegnet, da, men det er mer logisk å si det sånn. Altså det jeg mener å si her, alle flyruter som går etter den tiden vi er oppgitt, er det vi var. For vi sa vi kan møte opp på Molde flyplass tidlig klokken 6 i morgen. Og hvilken fly kan vi da ta til København? Ja. Og da går vi inn der, finner en løsning, øker antall løsninger med 1, fornuftig. Legger inn antall lik 1. Dette er rute-array-et vårt, der løsningen skal ligge inn, og vi sier at den første her skal være rute nummer 8. Finn rute tru, gå opp hit, vi er nå ferdig, dette var den aller siste ruten vår, vi var i var 8. Gå ut her. Vi har en løsning. En løsning her, og så skriver vi ut det her i resultat. Og så går vi tilbake hit. Molde København 7.11.2013.007.0. Ja. Og så er det masse nuller her, og så 7.11.2013. Ja. Kommer frem 8.30. Ikke noen fin utskrift. Sånn. Så, men den kan vi jo fikse veldig lett. Det er stor F. Da kanskje vi skal ha en liten TV-innsetning her. Da har vi den også der. Den vi kan ha blankt der. Vi trenger ikke stor bokstav. Og jeg har rotet litt med og i mine fra og til, der mangler det en og. Her. Hvorfor fikk vi 3? Vet du hva jeg mistenker da? Jeg har glemt å nullstille et eller annet. For eksempel antall flyruter.
antall gutter heter det. Da kan vi kjøre en gang til. Fra Molde til København, avgangstid 7.11 kl. 07, ankomsttid 7.11 8.30 april 2000. Vi kan selvfølgelig ta vekk datoene der for å gjøre det et pinne, for til datoen først, samt og etter. Altså. Da tar vi pause til 17:30, og så skal vi lage en skikkelig løsning i neste time, som også takler det at vi kan mellomlande. Og så må vi passe på at vi ikke lager da uendelig med løsninger. Så vi må ha en begrensning. Men jeg tenkte legge en begrensning på... Altså, tid vil jo fort bli en begrensning. Så la oss i første løsning gi blaffen i begrensning. For det er klart at hvis jeg skal starte 6 om morgenen fra Molde og skal fly via Tromsø, Hammerfest og New York, så vil jo fort tiden bli veldig lang, så jeg kan kappe på tid. Eller jeg kan kappe på pris, men vi skal kappe på, si, maks 1 eller 2 mellomlandinger. Ja. Og det kan som sagt hende at vi må jobbe litt med denne her på mandag også. Det er ingen forelesning i morgen. Men pause til 17:30. Altså det vi skal se her er at dette som er egentlig en litt sånn avansert oppgave, kan løses med relativt grei programmering. Men som sagt, nå har vi løst det uintelligente løsningen, sånn, som egentlig bare sånn, lese inn noen filer og lete gjennom og finne noe likhet og ta neste element, sånn, og skrive ut. Men neste time skal vi begynne å se på den smarte løsningen også. Stoppe det der kameraet, kanskje. Ja. Spørs om ikke du skal...